være slekt. Vi skal gå i gang med selve gudstjenesten nå. Og vi får opp noen bibeltekster på veggen her. Er det noen som kjenner til historien om Lazarus eller den rike mannen? Er det noen som vet hva den kalles i Bibelen vanligvis? Og ja, vi samler Lazarus og den rike mannen i en fortelling. Men tanken i dag er at vi skal se på denne fortellingen litt. Og den handler også om det samme som barnefortellingen, som nattverden. Den har et budskap til hver enkelt av oss, noe vi må ta inn. Så jeg har kalt det Lazarus eller den rike mannen, og så får valget være opp til oss. Skal vi be sammen før vi begynner? Himmelske Far, vi ber om din tilstedeværelse med din Hellige Ånd. Må du lede oss og hjelpe oss til å ha åpne hjerter og sinn, sånn at du kan nå inn, og at vi kan påvirkes av deg. Kan du være så snill og putte dine ord i min munn, sånn at ikke det som kommer ut er noe fra meg, men at det er budskap fra deg og fra ditt ord, sånn at ikke noen skal bli ført vill, for da er kvernsteinen et bedre alternativ. Led oss Gud, for vi trenger deg. I Jesu navn. Amen. Skal vi se. Vi prøver å klikke. Det er ikke sikkert det går. Vi prøver å skru den på, så kanskje det virker enda bedre. Det gjør det. Andre kongebok 17 som ble lest. Og det dreier seg om her er Guds ord. Vend om fra ond ferd, hold bud og forskrifter. Så skal vi tolke den teksten veldig enkelt. Hva er en omvendelse? Kom til Gud og få hjelp til å være lydig. I samsvar med hele den loven jeg ga deres fedre, og så videre. Når vi skal se på en historie i Bibelen, så er det veldig lurt å prøve å finne historien der den står, og lese historien. Prøve å få med detaljene. Men ikke glem at den historien står også i en sammenheng. Og hvis du ikke tar med sammenhengen, så kan du faktisk gå glipp av noen veldig vesentlige poeng. Så denne historien om Lazarus og den rike mannen finner vi i Lukas 16, men i dag skal vi begynne i Lukas 15:1. For det er Jesus som begynner med noen fortellinger, og han fortsetter hele veien. Og så ender han opp med denne fortellingen med Lazarus og den rike mannen. Det står i Lukas 15:1, tollerne og synderne holdt seg nær til Jesus for å høre ham. Prøv å se det for deg. Det er tollere og syndere som holder seg nær til Jesus for å høre ham. Fariseerne og de skriftlærde ble forarget over dette. De blir forarget over at tollere og syndere holder seg nær til Jesus. Og så sier disse fariseerne og skriftlærde, denne mannen tar imot syndere og spiser sammen med dem. Her er grunnlaget. Og da begynner Jesus å fortelle denne lignelsen til dem. Så utgangspunktet, Jesus forholder seg til syndere på en annen måte enn det de skriftlærde og fariseerne ønsket og forventet. Det er grunntanken, og så skal vi se hva Jesus da gjør ut av akkurat det. Han sier, dersom en av dere eier 100 sauer og mister en, lar han ikke da de 99 være igjen ute i marken og leter etter den som er kommet bort, til han finner den. Så denne historien om sauene hvor en av 100 blir borte, dreier seg om at noe blir borte, men blir funnet igjen. Og når han finner denne, så blir han glad og legger den på skuldrene sine. Straks han kommer hjem, kaller han sammen venner og naboer og sier, «Gled dere med meg, for jeg har funnet igjen den sauen som var kommet bort.» Når vi leser historien, så ser vi at Jesus løfter fram. En av 100 er borte, men allikevel så vil denne ene være av så stor betydning, så den letesetter skal finnes igjen. Og når han finner den, så blir det stor glede. Og så sier Jesus, på samme måte blir det større glede i himmelen over én synder som vender om, enn over 99 rettferdige som ikke trenger omvendelse. Glede i himmelen over én synder som vender om. Så da har vi bildet på sauen. Når man går bort ifra Gud, så er det som en sau som går på avveier.
Det noen av dere som har hørt om aggressive sauer som kan forsvare seg mot ulv og ting i ødemarken? Nei, sauen ganske hjelpesløs alene. Når de i flokk, så kan de faktisk klumpe seg sammen, sånn at ulven ikke vet hvor de, han skal angripe. Det har jeg... Naboen min hadde ulveangrep mot sauene sine. Og han forklarte hvordan sauen hadde løst det. Men her det altså en som på avveier. Den kommet bort, funnet igjen, glede. Og på samme måte det over en synder som vender om, stor glede i himmelen, enn over 99 som ikke trenger omvendelse. Og så fortsetter Jesus historien med samme prinsippet, men her litt annet forhold. Eller om en kvinne har 10 sølvmynter og mister en. Så fra 1% så det altså opp til 10% her. Tenner hun ikke da en lampe og feier hele huset og leter nøye til hun finner den. Og når hun har funnet den, kaller hun sammen veninner og nabokoner og sier, «Gled dere med meg, for jeg har funnet det pengestykket jeg hadde mistet.» Og så sier Jesus, «På samme måte, sier jeg dere, blir det glede blant Guds engler over en synder som vender opp.» Så han ønsker altså, de som står rundt her, de må vende om. Det det budskapet her. Det glede når noen vender om tilbake til Gud, har vært på avveier. Noe som borte, men blir funnet, fører til stor glede. Og dette som mistet eller borte, det definert som en synder, en som går på avveier, en som går fortapt. Og det ikke sånn at de som fortapte nå behøver å miste evig liv, men de kalles fortapte når de borte fra Gud. Jesus sier, jeg veien, sannheten og livet, som betyr at det på en måte ikke noe liv uten at Jesus til stede i livet ditt. Og det derfor de kaller levende mennesker for døde i gåsetegn. Fordi uten Jesus i livet, så det altså ikke et ekte liv. Det det blir definert. Men Jesus ikke ferdig med å fortelle. En mann hadde 2 sønner, sier han. Og vi kjenner historien. Det 2 sønner hvor den yngste ber om å få farsarven sin. Han får pengene, han reiser ut, sløser bort alt på ting som direkte skadelig. Og som når han går med nesa først i gjørma, så finner han ut at dette var ikke greit. Og så angrer han. Så den yngste sønnen går på avveier, han borte. Den eldste sønnen hjemme hos Gud, han på en måte flokken som hjemme, eller blant de 9 sølvmyntene som på plass. Når alt sløst bort, så angrer denne yngste, og han omvender seg. Og han ydmyker seg, så han reiser hjem til sin far og ber om å få en tjenerstilling. Det får han ikke. Han får mer enn det. Han blir møtt med glede, og han får mer enn tilgivelse. Han blir nemlig kledd i en ny kledning, og han får sitte til bord som hedersgjest hos sin far. En synder som vender om, og det blir stor glede i himmelen. Så da skjønner vi at den som leter, den som søker denne faren her, et bilde på Gud. Og de som går på avveier, det bilde på oss mennesker da, som trenger å vende om. Vi trenger å bli funnet av Gud, og vi trenger å forstå at vi trenger Gud. Så sier faren i Lukas 15, 24, for denne sønnen min var død og blitt levende, han var kommet bort, han funnet igjen, og så begynte festen og gleden. Så når Gud beskriver, eller Jesus sier her, at det død, det å være borte fra Gud. Levende, det å bli funnet igjen, eller å omvende seg. Glede, det når mennesker omvender seg, eller de tar imot frelsen, eller søker Gud av et oppriktig hjerte, eller som også står her, lar seg finne av Gud. Det forskjellige historier, beskrevet på forskjellige måter, men tanken den samme. Når et menneske overgir seg til Gud, så blir det funnet, blir inkludert, kalles Guds barn. Eller en funnet sau, eller en funnet gullmynt. Men så det denne eldste sønnen som igjen da. Her begynner fortellingene å ta en litt annen beskrivelse. For i historien om sauene og myntene, så snakkes det ikke om de som igjen. Men i denne med de 2 sønnene, så snakkes det om denne sønnen som igjen. Denne eldste sønnen, han representerer jødene, som på en måte mente de var hjemme, de var på plass, de var der de skulle være. Det var jo Israel.
Jødene skulle nemlig forvalte frelsen, altså det budskapet de hadde til en verden. Men vær klar over det. Hva det de angriper Jesus for, eller anklager han for i Lukas 15? Han spiser med tollere og syndere. En god jøde eller fariser, han ville i hvert fall ikke dele med en synder. For de var tross alt Abrahams barn. De ville forvalte frelsen etter eget forgodtbefinnende, og de anså seg selv som gode, lovlydige Abrahams barn, fordi pappaen hadde slektskap til noen som hadde slektskap til noen som hadde slektskap med Abraham. Så det å være et Abrahams barn for dem, da måtte du se i stamtavla. Og det det Jesus også prøver å ta et oppgjør med her. Lukas 15, 31. Faren sier til denne sønnen, den eldste sønnen, min sønn, du alltid hos meg. Du hjemme, og alt mitt ditt. Men så sier han, men nå skal vi holde fest og være glade, for han, din bror, var død og blitt levende. Han var kommet bort og funnet igjen. Vi skal glede oss, det skal være fest, når en som vender om, ikke støt dem bort, sier Jesus. En synder som vender om skal ikke støtes bort. Han skal inkluderes. Det fest. Det glede. Og så sier Jesus til disiplene. Det han fortsetter med en ny fortelling her. Og nå ser det ut som han prøver å fortelle disiplene noe, mens fariseerne og de skriftlærde står rundt. Og det det beste du kan gjøre. Hvis jeg sier, ikke se her, så vil alle se her. Hvis jeg sier, nå skal ikke du høre etter. Hva det som skjer? Alle spisser ørene for å vite hva de ikke skal høre etter. Og når Jesus nå begynner å snakke til disiplene, vær klar over det, da vil de fariseerne og de skriftlærde følge ekstra nøye med hva det han sier nå. Så sier Jesus, det var en gang en rik mann som hadde en forvalter. Av andre fikk han vite at denne forvalteren sløste bort formuen hans. Altså en fortelling om en uærlig forvalter. Denne rike mannen i fortellingen et bilde på Gud. Denne urettferdige forvalteren jo de som står rundt. Jødenes ledere, prestene, fariseerne, de skriftlærde, som skulle forvalte Guds ordet. Hører ikke etter. Formuen, hva det mest verdifulle for Gud? Det hans barn, de som han ønsker å frelse. Og hvordan gjør han det? Han gir dem sitt ord, som beskrevet som gull. Så denne formuen, det Guds ord, eller Guds barn. Og så prøver denne urettferdige forvalteren, når han skjønner at han skal bli avsatt, så prøver han å kjøpe seg fri fra konsekvensen av livet sitt. Ikke lett å oversette, beklager. Og det går fort. Til og med det. Denne urettferdige forvalteren prøver å kjøpe seg fri fra konsekvensene av sitt eget liv. Og hva sier Jesus til det? Han sier, Herren, denne rike mannen, ga den uærlige forvalteren lovord. Så han priser altså denne uærlige forvalteren, fordi han hadde stilt seg klokt, og han sier, legg merke til hva Jesus sier her, for dette litt av essensen. Denne verdens barn flinkere til å ordne seg med hverandre enn lysets barn. Så Jesus deler verden inn i to. Han snakker om verdens barn og lysets barn. Verdens barn, det de som ikke har vendt om. Lysets barn de som har vendt om. Så sier han altså denne uomvendte. De uomvendte flinkere til å ordne seg imellom enn lysets barn. Og så sier han, jeg sier dere, bruk pengene som det hefter så mye urett ved til å vinne dere venner som kan ta imot dere i de evige boliger når pengene tar slutt. Er det mulig å kjøpe seg inn i himmelen for å kjøpe seg venner? Er det mulig? Nei. Så her ligger det litt sånn nesten sarkasme og ironi. Men legg merke til hva Jesus sier. Bruk pengene på den måten så det får en evig konsekvens. Hvordan kan vi bruke penger som det hefter urett ved, det vet vi. Hvordan kan vi bruke de pengene til å vinne noen som kan ta imot oss i de evige boliger når pengene tar slutt? Så her prøver Jesus å legge opp til neste fortelling. Når det slutt, det noen der til å ta imot deg? Hvordan har du brukt de midlene du skulle forvalte?
Har du prøvd å sørge for deg selv? Kanskje de pengene skulle vært brukt på de fattige? De syke med verkende sår? Eller syndere i gåsetegn? Kanskje de midlene skulle vært brukt på andre enn deg selv? Kanskje det en måte å sørge for at midlene kan ta imot oss i de evige boliger? Og så avslutter Jesus den fortellingen med noe som jeg tror veldig sant, sammen med alt andre her. Den som tro i smått, også tro i stort. Og den som uredelig i smått, også uredelig i stort. Og som en venn av meg sa en gang, jeg gjør meg ikke til kjeltring for mindre enn 1 million kroner. Som betyr at han gjorde seg til kjeltring for ingenting. Om dere ikke trofaste når det gjelder pengene, fortsetter Jesus, som det hefter urett ved, hvem vil da betro dere de virkelige verdiene? Det snakker om forvaltning, og Jesus bruker penger som et eksempel, men det frelsen og budskapet som de virkelige verdiene her. Og dersom dere ikke viser troskap med det som hører andre til, hvem det frelsen hører til? Det Gud som gir frelse, det ingen andre. Hvis du ikke trofast med det som hører Gud til, hvem vil da gi dere noe til eget eie? Tror du at du vil bli frelst hvis du utro i prinsipper som hører Gud til? Og da må du tro om igjen, sier Jesus. En trell kan ikke tjene to herrer. Han vil hate den ene og elske den andre, eller holde seg til den ene og forakte den andre. Dere kan ikke tjene både Gud og mammon. Mammon det vi kaller pengeguden, men det ordet betyr, det gammelt kaldeisk ord, som betyr velstand eller rikdom. Og her i denne fortellingen så blir velstanden og rikdommen personifisert. Du kan ikke tjene Gud og velstanden din eller rikdommen din. Du må velge. Tjener du velstanden din, så må du sørge for at den sørger for å komme inn i himmelen. Eller hvis du vil tjene Gud, så kanskje Gud kan hjelpe deg hjem. Fariseerne som var pengekjære hørte alt dette, og de hånte Jesus. Så her ser vi dette spillet som pågår. Fariseerne ute etter Jesus. Jesus kommer med tydelig lære. Han pakker det pent inn, serverer det til fariseerne for at de skal forstå hva det dreier seg om. Da håner de Jesus. Jesus sier til dem, fariseerne og de skriftlærde, dere vil ha folk til å tro at alt står rett til med dere. Det sier Jesus til dem. Dere vil ha folk til å tro at alt står vel til med dere, men Gud kjenner hjertene deres. Og det som stort blant mennesker avskyelig for Gud. Det tror jeg det i dag også. Loven og profetene hadde sin tid inntil Johannes, og fra da av forkynnes evangeliet om Guds rike, og alle trenger seg inn i det med makt. Før skal himmel og jord forgå, før en eneste tøddel av loven faller bort. Så det Jesus sier her, loven og profetene hadde sin tid inntil Johannes, det døperen Johannes. Loven og profetene, det jo de skriftene, eller det gamle testamentet som vi kaller det, det jødene hadde tilgjengelig av lys. Johannes døperen forkynte en ting veldig klart, og det det første han sier, venn om. Det døperen Johannes forkynnelse. Vend om. Søk tilgivelse. Og lev et nytt liv i tråd med omvendelsen. Og så hjelper det ikke å være et Abrahams barn av avstamning. Det må du være i tro. Det døperen Johannes forkynnelse. Og forkynnelsen hans samles opp i Lukas. Evangeliet om Guds rike. De gode nyhetene. Du kan bli tilgitt. Du kan bli satt i stand til å leve et rettferdig liv. Ikke de gode nyheter, kan bli et Guds barn. Dette det i Lukas som døperen Johannes forkynner. Han dro rundt i hele landet, står det, i Lukas 3:3, omkring Jordan, og forkynte at folk skulle bli stående, bli sittende. Nei, han forkynte at de skulle vende om, og bli døpt for å få tilgivelse for sine synder. Ønsker du tilgivelse for syndene? Vend om. Lukas 3:8, så bær da frukt som svarer til omvendelsen, sier døperen Johannes. Og kom ikke og si at vi har Abraham til far.
For jeg sier dere, Gud kan oppreise barn for Abraham av disse steinene. Her løfter døperen Johannes det å være Abrahams barn opp på et åndelig nivå, bort fra det kjødelige fysiske. Og i Lukas 3,18, han ga også mange andre formaninger til folket og forkynte evangeliet for dem. De gode nyhetene. Vend om, fatt et annet sinn, få et nytt hjerte. Det er mange beskrivelser på det. Når Jesus diskuterte med jødene, så sier jødene i Johannes 8,39, ja, men vår far er Abraham, sier de. Og så sier Jesus, var dere Abrahams barn, så gjorde dere som Abraham. Så det å være et Abrahams barn, det dreier seg om å gjøre det Abraham gjorde, altså Abrahams gjerninger. Det er det Jesus sier rett ut der. Paulus definerer det litt annerledes i Romerne 9, men det er akkurat samme prinsippet. Og ikke alle Abrahams etterkommere er Abrahams barn, sier han. Det står jo gjennom Isak skal du få en ett som kalles din. Dette betyr at den naturlige avstamning ikke gjør noen til Guds barn. Det er ikke menighetsprotokolltilførelsen som sier at du er frelst. Det er ikke hvor du har menighetsbrevet ditt som avgjør om du er et Guds barn. Det er hjerteforholdet. Og det står, det er de som er barn i kraft av løftet som skal regnes som Abrahams ett. Hvilket løfte? Det løfte vi ga, eller det løfte Gud ga? Det skal regnes deg en ett, sier han til Abraham. Det er løftet. Og det skal inkluderes mennesker fra hele verden. Prøv å telle stjernene eller sanda på havet. Så mange skal være dine barn. Det er de som er barn i kraft av løftet som skal regnes som Abrahams ett. Og så sier Paulus i Galaterne 3,7, så forstår dere at det er de som tror som er Abrahams barn. Jeg pleier å oppsummere, og jeg skal gjøre det i dag også. Vi må angre og vende om, eller la oss finne for å følge historiens ord, hvis vi ønsker å være levende eller Abrahams barn. Det er det samme som å være Guds barn. Det er ikke sånn at Abraham har noen barn, og Gud har andre barn. Abrahams barn er en beskrivelse å være Guds barn. Vi må bære frukter som svarer til omvendelsen. Vi kan ikke stole på jordisk gods, penger, hva som helst, slektstavla vår, eller oppgaven vi har fått. At det er nok til å frelse oss. Det holder ikke. Forvaltere vil bli stilt til ansvar for forvaltningen og bruken av de midler de har hatt til disposisjon i forhold til mennesker, forhold til verdier, forhold til midler. Og så må man være tro i de små ting for å kunne være trofast i de store oppgavene. For prinsippet må praktiseres uansett størrelse. En enkel, kort oppsummering av disse fortellingene. Og så kommer vi til fortellingen da, om Lazarus eller den rike mannen. Hva dreier det seg om, tror du? Kan det ha noe med omvendelse? Det å bli et Guds barn? Det å få lov til å være en Abrahams etterkommer i tro? Det å ikke stole på seg selv eller pengene sine? Vi får se. Jesus sier, det var en rik mann som kledde seg i purpur og fineste lin. Hvis man kler seg selv i purpur og fineste lin, så har man god råd. Og purpur og fineste lin er i Bibelen et bilde på rettferdige gjerninger, som du kler deg selv med i dette tilfellet da. Og han levde i fest og glede dag etter dag, men utenfor porten hans lå den fattige mann som hette Lazarus, full av verkende sår. Så en rik mann, han har det godt, fester hver dag, og så utenfor porten hans så ligger en fattig mann full av verkende sår. Denne fattige mannen, han ønsket bare å få mette seg med det som falt fra den rikes bord. Og nå skjønner vi, i denne fortellingen, den rike har ikke forbundet sårene hans. Fordi han ligger med åpne, verkende sår. Han har ikke gitt ham mat, for han bare ønsker å mette seg med smulene som kommer fra bordet. Det står at hundene kom og slikket sårene hans. Så ifølge 3. Mosebok så er denne mannen uren. Og hvordan tror du fariseerne og de skriftlærde ser på denne mannen? Fortapt. En uren, fattig mann. Han går fortapt. Så sier Jesus videre, så døde den fattige og englene bar ham til Abrahams fang. Her skurrer det plutselig litt i fariserforståelsen. Også den rike døde, og han ble begravet. Ser du at her begynner Jesus å snu opp ned på hva de forventer historien skal dreie seg om. Denne rike mannen kan jo de assosiere seg med.
Men her går han fortapt. Og denne fattige synderen som ligger utenfor porten med verkende sår, han skulle i hvert fall gå fortapt. Men han havner på Abrahams fang. Her rister fundamentet for en sann fariseer eller sadduker eller whatsoever. Når denne rike mannen slår øynene opp i dødsriket hvor han var i pine, så ser han Abraham langt borte og Lazarus ved hans side. Han ropte, «Far Abraham!» Han er jo fortsatt et Abrahams barn, vet du. «Forbarm deg over meg og send Lazarus hit, så han kan dyppe fingertuppen i vann og svale tungen min, for jeg pines i denne flammen.» Det er denne fortellingen som er grunnlaget for en helvetesforståelse med en satan med gaffel og høy fyr på temperatur på fyren, og spar kull og greier. Dette er fortellingen, men det er det stikk motsatte Jesus egentlig prøver å si. Men han møter jødene og fariserne her på deres misforståelser, og så snur han rundt på det underveis. Så denne rike mannen, han våkner opp i dødsriket i stor pine og ber om å få en kald dråpe på tunga. Så svarer Abraham, og se hva Abraham svarer. Mitt barn. Er den rike mannen anerkjent som Abrahams barn? Ja. Hjalp det ham? Nei. Mitt barn, du fikk dine goder, husk på det, mens du levde. Og da fikk Lazarus det som var vondt. Nå trøstes han her, mens du er i pine. Og dette forteller Jesus til de pent kledde, rike, flotte fariseerne som ser på Lazarus og alle andre fattige som avskyelige krek som ikke kan bli frelst. Så forteller Jesus, vet du hva? De kommer til å bli frelst og ikke du, hvis du ikke vender om. Mitt barn, så han blir anerkjent som Abrahams barn mens han er altså her i dette helvete av smerte. I forkynnere 9, 5 og 6, bare ta med noen vers som står i Bibelen, bare så du skal være helt sikker. Det står, de levende vet at de skal dø, men de døde vet slett ingenting. Og det er samme mann som inspirerte det som står i forkynnere 9, som forteller historien om Lukas, nei, i Lukas om Lazarus og den rike mannen. Så jeg tror ikke Jesus har noen motsigelser i det. Han sier at de døde vet ingenting. De får ikke lenger noen lønn, for minnet om dem er glemt. Deres kjærlighet, hat, misunnelse er det slutt med for lenge siden. Aldri i evighet skal de få del i alt det som skjer under solen. Så døden er ingenting ifølge forkynneren 9. Forkynneren 9, 10. Alt du kan gjøre med din hånd skal du gjøre etter beste evne, for i dødsriket som du går til er det hverken arbeid eller plan, hverken kunnskap eller visdom. Disse tekstene kjente fariseerne, prestene og skriftlærde godt til. Og Jesus minner dem på det her, for det er ikke noe kunnskap i dødsriket. Forkynneren 12, vers 6 og 7. Tenk på din skaper før du dør. Det er kort oppsummering av de versene før. Før støvet vender tilbake til jorden, og ånden eller livspusten går til Gud som ga den. Det er ikke noe bevisst når du dør. Det er livet av livspusten som Gud blåste inn i Adam. Den går tilbake til Gud. Men det er ikke noe bevisst i den. Det vet du, for du kan ikke huske hvor du var før du ble født. Altså er det ikke noe bevisst i livspusten din. Når du lever, kan du huske. Når du er død, kan du ikke huske noen verdens. Så fortsetter Jesus i denne fortellingen. Han sier, det er en dyp kløft mellom oss og dere, altså mellom de frelste og de fortapte, slik at ingen kan komme herfra og over til dere om de så ville. Du regner med det at de som kommer til himmelen, de ønsker virkelig å komme seg en tur over til helvete og se hvordan det er. Jesus sier, det er ikke noe mulighet å endre avgjørelsen etter du er død. Det er det han prøver å gni inn. Og si at du må ta et valg mens du lever. Derfor vend om. For når livet slutter, så er det ikke noen mulighet til omvendelse. Det er bare dette livet vi må ta et valg. Frelsen og utfallet av dette livet blir avgjort mens du lever. Du bytter ikke om etterpå. Det er det han sier i de ordene der. Om de så ville, og ingen fra dere skal komme over til oss. Og da sier den rike mannen, se nå. Den rike mannen, det første han ber om, det er noe for seg selv. Jeg trenger litt vann på min tunge. Det er jeg som lider nå.
Men å hjelpe Lazarus når han ligger utenfor porten? Nei, vet du hva? Men nå lider jeg. Nå ønsker jeg at Lazarus kommer og dypper sin. Så denne rike mannen, han tenker på seg selv. Men så forstår han at det er utelukket. Og da kommer han med en bønn, denne rike mannen. Det er fortsatt Jesus som forteller, men han legger inn. Da sa den rike, så be jeg deg, far Abraham, at du sender ham til mine 5 brødre hjemme hos min far, for å advare dem. Så ikke de også skal komme til dette pinens sted. Så her begynner han altså å tenke på brødrene sine. Og pussig nok så har han 5 brødre, sånn at de er 6 brødre totalt. Det er litt sånn ufullkommen tall. Hadde han hatt 6 brødre, så var de 7 sammen. Men her er det altså en fortapt gjeng. Men Abraham sier, de har Moses og profetene, de får høre på dem. Han sier ikke, jo du, det var en god idé, vi advarer disse med en som kommer tilbake fra de døde. Men hold fast på ideen litt. Kan det være at det kan være en advarsel når noen står opp fra de døde? Noen som har et litt spesielt navn, kanskje. De har Moses og profetene, de får høre på dem. Det Jesus sier, de har tilgjengelig Bibelen, de har skriftene. De må lese, altså høre er det samme i Bibelen som å gjøre. Vi sier til barna våre, hør etter. Det betyr ikke at de bare skal bruke evnen til å høre, det betyr at de skal gjøre det vi sier. Hør, gjør, vær lydig mot disse skriftene, så vil du oppnå frelse, eller i denne fortellingen, du vil unngå fortapelse. Men poenget er, du kan ikke bli frelst for å unngå, bare for at du ønsker å unngå fortapelse. Du må faktisk ønske himmelen. Du må ønske Gud og hans prinsipper. Det er ikke nok på å bli skremt bort fra et brennende helvete. Det er ikke noe frelse i det. Det er kun frelse når du får et forhold til Jesus ved en sann omvendelse. Så svarer den rike mannen, nei, far Abraham, men kommer det noen til dem fra de døde? Da vil de omvende seg. Og så sier denne Abraham i Jesus sine ord da, hører de ikke på Moses og profetene, så lar de seg heller ikke overbevise om noen står opp fra de døde. Det betyr, mirakler hjelper ikke hvis du ikke har tillit til det Gud allerede har åpenbart i ordet sitt. Altså skriftene. Denne rike mannen er ikke navngitt med en god grunn, men han er beskrevet med kjennetegn. Og de kjennetegnene, rik, velkledd, tenker på seg selv, passer på å kle seg fint med egne rettferdige gjerninger som kan synes, men de som trenger det lar han sulte og lide. Og jeg tror mange av de som står rundt Jesus føler seg meget truffet. De assosierer seg ikke med Lazarus, de assosierer seg med denne rike, ikke navngitte mannen. Men så sier Jesus at Lazarus er den fattige mannen. Hvorfor i alle dager skal man kalle denne mannen Lazarus? Han kunne jo vært uten navn han også. Ja, vi skal se på det. Lazarus betyr nemlig den Gud hjelper. Jesus hadde en venn som het Lazarus, som dør, men blir vekket til livet. Og det var ikke sånn at han var skinndød eller holdt på å dø. Han var død i flere dager, det begynte å lukte han, og var gravlagt, og så vekker Jesus han opp til liv igjen. I Johannes 12, 1 og 2 står det, 6 dager før påske kom Jesus til Betania, der Lazarus bodde. Det er det eneste mannen i Bibelen som heter Lazarus, vennen til Jesus her. Han som Jesus hadde vakt opp fra de døde, der holdt de et gjestebud, altså en fest for ham. Martha vartet opp, og Lazarus satt med til bords. I vers 9 og 10, det ble kjent i den store mengden av jøder som var samlet at Jesus var i Betania. Nå kom de dit ikke bare for Jesus sin skyld, men også for å se Lazarus, som Jesus hadde vakt opp fra de døde. Og da blir det vel halleluja-stemning når vi får se Lazarus som er vakt opp fra de døde. Vers 10. Da la øversteprestene opp planer om å drepe Lazarus også. Hjelper det med mirakler når vi har forkastet Guds ord? Nei. Og det beviser Jesus ved å reise Lazarus opp fra de døde. Og når de ser det, så er det ikke bare nok å ta liv av Jesus, de vil også ta liv av Lazarus. I disse fortellingene så snur Jesus altså opp ned på jødenes
grunnfjell. Ikke en sann troende jøde, men de falske fariserne, skriftlærde, de prestene som var på avveier. Han snur opp ned på forståelsen deres. Denne rike, rettferdige mannen i deres øyne, Abrahams sønn, han går fortapt. Denne urene, fattige mannen, han blir frelst. Utfallet kan ikke endres etter man død. Dette burde Tetzel ha lest, så slapp han å be om avlat. Utfallet kan ikke endres etter du død. Mirakler ingenting å basere sitt forhold til Gud på, men det kan brukes for å stadfeste Guds ord. Guds ord leder oss til frelse hvis vi i tillit til Jesus vender om og praktiserer det som åpenbart for oss der. Det frelsen. Omvendelsen og valg om evig liv må tas mens vi lever. Det å utsette det farlig, for du kjenner ikke morgendagen. Derfor hovedbudskapet til Jesus gjennom disse fortellingene, vend om, fatt et annet sinn, angre. Det betyr å få et nytt sinnelag, så vi kan leve ut det budskapet som Gud har gitt oss. Når vi forherder våre hjerter og ikke baserer livene våre på Guds ord, så hjelper det ikke med overnaturlige tegn og under. Det vil bare forherde oss mer og styrke ondskapen. Valget om omvendelse må tas basert, punkt 1, ikke på følelser eller frykt. Ikke på opplevelser, ikke kollektivt, men bevisst, rasjonelt, i tro, individuelt og basert på det Gud har åpenbart for oss i Bibelen. En litt rar fortelling. Utrolig viktig fortelling. For det Gud ønsker å åpenbare for oss frelse. Og vi kan ikke gå rundt og tro på falske fortellinger eller falske historier. Vi må forholde oss til det Bibelen åpenbarer. Og det å gå fortapt, det å være borte fra Gud. Karsten Jonsen beskriver det i boka si Skriften i sanden. Jeg synes han sier det utrolig godt, side 194. Han sier, å være adskilt fra Gud ensomhet over alle ensomheter. Bibelen kaller det helvete. Det ikke noe bevisst, men det å være adskilt fra Gud, det et helvete. I dette livet å leve uten Gud, det kan faktisk være et helvete på jord. Og det å få lov å leve med Kristus, alt blir kanskje ikke perfekt, men det vil være en himmel på jord, fordi Kristus til stede i hjertet ditt. Omvendelse leder til samvær med Gud. To tekster til slutt. Apostelens gjerning i 3.19, dette fra 1930-oversettelsen av Norske Bibelen. Der står det, så fatt da et annet sinn og vend om for at deres synder må bli utslettet. Omvendelse essensielt viktig hvis du ønsker frelse. Og åpenbaringen 3.19, lett å huske, 3.19. Alle som jeg har kjær, dem refser og tukter jeg. La det bli alvor og vend om. Dette budskapet til menighetene. Dem jeg har kjær, dem refser og tukter jeg. La det bli alvor og vend om. Nattverden dreier seg om å vende seg mot Kristus og ta imot det han har gjort for oss.